Per Spellman han hadde i eneste ku. Per Spellman han hadde i eneste ku. Han bytte på kua, fikk fella igjen. Han bytte på kua, fikk fella igjen. Den gamle kua, fjolindu, fella mi. Kjæringa med stave, heit oppi hakedal. Patte patte rømme, fire marker snur, holde skinne kære og lade for. Kjæringa med stave. Okay, I know you have teeth. Yeah, put your teeth down here. Here, I'll get you some more Cheerios.